Velkommen til Sinnsyn. Jeg heter Sondre Risom Livre, jeg psykolog, og dette webpsykologens podcast. Hverdagspsykologi for fagfolk og folk flest. I have no single instincts. I know too much to be single. I know everything that happens now. That's no good for single. You gotta be optimistic to be single. Stupid. You have to be stupid. That's what optimistic means, you know. It means stupid. An optimist, somebody goes, hey, maybe something nice will happen. Why the fuck would anything nice ever happen? What are you, stupid? Komikeren Louis C.K. mener altså at optimisme idiotisk. Jeg tror det mange som tenker på samme måte, men jeg usikker på om det riktig. Kanskje det pessimistene som idiotene. I dagens episode skal jeg innlede med en tenker som påstår at det grunn til en viss optimisme. Han heter Steven Pinker, og han mener at det går ganske godt på flere områder her på planeten. Steven Pinker har skrevet flere bøker om tingenes tilstand, og han påstår altså at verden har det bedre enn man kanskje skulle tro. I boken Enlightenment Now viser han oss hvordan vi beheftet med en såkalt negativitetsbias eller tankefeil. Det vil si at vi i langt større grad legger merke til og henger oss opp i alt som negativt og potensielt sett farlig. Det har en overlevelsesverdi å være oppmerksom på trusler, men det kan også gi oss et unødvendig pessimistisk livssyn. Innledningen til dagens episode baserer jeg på boka til Steven Pinker. Han begynner med å fortelle oss at nyhetene kjemper om vår oppmerksomhet, og da det lurt å ha overskrifter som til en viss grad spiller på trusler og farer. Derfor nyhetsbildet preget av en slags krisemaksimering. Det ikke slik at det som kommer i norske nyheter ikke stemmer, men bildet som tegnes opp gir uforholdsmessig stor plass til alt som går galt, og det betyr at vi i mindre grad blir oppmerksomme på alt det som positivt. Ifølge Pinker lever vi en tid som bedre enn alt som passert før oss i historien. Det vil altså si at nyhetene gir oss et litt skjevt bilde av tingenes tilstand. Hvis vi ser på parametre som vold, sult og fattigdom på verdensbasis, dette fenomener som redusert dramatisk i omfang, mens levealder og menneskers tilfredshet og graden av lykke på sitt høyeste noensinne. Miljøet det sliter, og det må vi ikke overse, men selv med henblikk på miljøvern har det skjedd positive ting de siste 20 årene. I løpet av de siste 20 årene har vi redusert forurensningen ganske mye, så i stedet for panikk og fortvilelse det grunn til en viss grad av optimisme dersom utviklingen går i samme retning som den har gjort i senere tid. Ved å se på nyhetene og følge med på det som foregår rundt omkring i verden, så kan man få en fornemmelse av endetid, dommedag og en slags apokalyptisk fornemmelse for alt som skjer i verden. Det jo krise på krise på krise, og det at verden nå står i fare for å kollapse i kaos og undergrunn, det nærliggende å tro hvis man en nyhetsjunkie. Men ting ikke akkurat som du tror, hverken i Andeby eller på stedet der du bor. De har nå på tjukka nyhetsene, men det blir ikke fortalt til leserne, for ting ikke alltid akkurat som du tror, i Andeby eller på stedet der du bor. Årsaken til at menneskeheten har klart å forbedre seg på en rekke vesentlige områder, mener Pinker, handler om opplysningstiden. Opplysningstiden løftet oss ut av langt mørkere epoker ved å vektlegge vitenskap, fornuft og humanisme. Opplysningstiden startet i første del av 1800-tallet og representerte en motvekt til terror, paranoia, overtro og ignoranse som herjet menneskeheten før dette skillet. Før opplysningstiden trodde man at uvær skyldtes hekser eller sinte guder. I skogen bodde det monstre og onde skapninger, og tusenvis av mennesker ble uskyldig dømt, torturert og drept i Guds navn. På denne tiden levde mennesker under et jernteppe av uvitenhet, fiendtlighet og stammementalitet. Ved å fokusere på vitenskap ble mennesker gradvis mer interessert i kunnskap, spesielt kunnskap som angikk mer eller mindre universelle trekk hos mennesker. Tidlige versjoner av nevrovitenskap, psykologi og antropologi så dagens lys, noe som videre banet vei for humanisme. Dette ga mennesket en sekulær måte å forstå seg selv og andre på, og denne forståelsen ga rom for en annen respekt for menneskelivet og den enkeltes gjøren og laden.
Før dette hadde religiøse dogmer og fordommer sørget for blodbad, korstog og massedrap. Men humanismen kunne nå tilby et annet utgangspunkt for moral og etikk som ikke aksepterte denne typen morderisk fremferd. Humanismen la også grunnlaget for det som gjerne kalles for kosmopolitisme. En kosmopolit, eller en såkalt verdensborger, hviler på en mentalitet som inntar et større perspektiv på tilværelsen og menneskeheten. Kosmopolitisme er en avvisning av stammementalitet og den mer fiendtlige og proteksjonistiske holdningen mellom ulike grupper. En kosmopolit ser på alle mennesker som et barn av den samme verden, og selv om de har en annen hudfarge og vokste opp i et annet land, har alle mennesker likeverdige rettigheter. Det er altså en langt mer egalitær og inkluderende holdning som ser dagens lys. Grensen mellom oss og dem viskes i større grad ut, og vi nærmer oss en langt mer global mentalitet. Kosmopolitisme har mange fordeler, og Steven Pinker nevner spesielt at faren for entropi reduseres. Han forklarer at et lukket system alltid vil være sårbar for krefter utenfra. Mens et mer åpent system, med et bredere nettverk av relasjoner og møtepunkter, har langt større motstandskraft. Entropi er beskrevet i termodynamikkens andre lov, og den forteller oss at et lukket system til syvende og sist vil gå til grunne som følge av ytre krefter. Pinker forklarer dette ved hjelp av analogien til et sandslott. Hvis du bygger et sandslott på stranda og forlater det, vil vær, vind, tidevann, dyr eller andre mennesker på et eller annet tidspunkt ødelegge slottet. Små lukkede samfunn som kriger mot andre små lukkede samfunn vil være utsatt for nettopp denne entropien som fremgår av termodynamikkens andre lov. Når vi tilstreber en verden som ikke setter opp grenser og definerer forskjeller, men snarere inntar en mer global innstilling, handler fritt over grenser, samarbeider om fellesmenneskelige utfordringer osv., blir selve verden et system som er langt mer robust enn et sandslott. Og denne muligheten skyldes altså opplysningstidens tilretteleggelse for humanisme og deretter kosmopolitisme. Enkelte samfunnskritikere fnyser av dette resonnementet og begrunner sin pessimisme ved å skru på TV-en og se en nyhetssending. Kriminalitet, krig, sult, Trump, fiendtlige og misfornøyde subgrupper og fattigdom er daglig kost. Men selv om verden fortsatt er heftet av denne typen problematikk, er det feilaktig å assosiere det til en negativ utvikling. Her bruker Steven Pinker nok en gang fysikkens lover for å forklare sin analyse. Han sier at en organisme, enten er et menneske eller et samfunn eller en hel planet, ikke er et lukket system, og derfor kan systemet alltid jobbe for å unngå entropi, som altså betyr en bevegelse mot total ødeleggelse. Ved å koble seg på og hente energi fra ulike elementer, kan en organisme vokse og etablere mer orden snarere enn å kollapse i kaos. Hvis vi løfter blikket høyt nok, kan vi se at verden er et system som fortsatt skaper mer kompliserte forbindelser og henter energi fra ulike steder, slik at vi generelt sett fortsetter å forbedre oss. Resten av boka til Pinker går ut på å vise oss grafer og statistikker som understøtter dette poenget. Enten du ser på kriminalitet, lykke, velstand, likestilling og nesten alle andre målbare markører, ser vi hele tiden en positiv trend. Det gode livet har vokst frem i takt med opplysningstiden, og det er ingen grunn til å anta at dette går feil vei med det første. Selv om pandemi, Trump eller jordras på Gjerdrum og flyktninger i Moria synes å være tegn på det motsatte. Faenskap skjer hele tiden, og vi må ha som felles mål å avhjelpe disse problemene, og her er det altså grunn til optimisme, ifølge Steven Pinker. Jeg leste Enlightenment Now ved årsskiftet 2020-2021, og da var det så mye Trump, QAnon og opptøyer i monitor at det var vanskelig å la seg overbevise av Pinker. Men jeg tror han har rett. Jeg anser ham som en langt over middels smart tenker, og perspektivene hans er viktige og velgjørende når man føler at verden er i ferd med å kollapse. Jeg vil følge opp med noen konkrete eksempler fra boka til Pinker, før jeg tar deg med til en samtale hvor jeg reflekterer mer over forholdet mellom det negative, det positive og vår tendens til å havne i litt snevre perspektiver på oss selv og verden rundt oss. Pinker snakker blant annet mye om levealder. Midt på 1800-tallet, da opplysningstiden så vidt var i anmarsj, var gjennomsnittlig levealder 29 år her på planeten. Det var faktisk dårligere enn hva man så når vi levde som jegere og sankere, for da kunne man forvente å leve til man ble 32,5 år. Opplysningstiden bidro imidlertid til en kraftig økning i forventet levealder. Først og fremst var det nedgangen i spedbarnsdødelighet som løftet dette tallet dramatisk.
Barn fikk bedre behandling ved fødsel, legene vasket seg på hendene og forsto mer av helsemessige faktorer i en sårbar fase, hvorpå mor også overlevde fødselen i mye større grad enn før. Statistikk er ikke så lett å forstå, men Pinker gjør denne jobben litt enklere for oss som ikke har toppkarakterer i metodelære. Et godt bilde på forskjellene før og nå kommer frem når vi ser at en 30 år gammel person i 1845 kunne forvente å leve i 30 år til, mens en 80-åring i 1845 kunne forvente å leve 5 år til. Når vi spoler frem til 2011, kan en person på 30 år forvente å leve 52 år til, mens en 80-åring kan forvente å leve 9 år til. Dette er også en tendens som gjelder over hele kloden, og ikke bare i privilegerte i-land. I Etiopia for eksempel kunne en 10-åring forvente å leve 34 år til i 1950, men i dag kan en 10-åring fra Etiopia forvente å leve 51 år til. Alle disse folka, som selvfølgelig inkluderer oss, kan også forvente å leve et langt friskere liv enn før, noe som i stor grad skyldes vaksiner og det faktum at vi har nærmest eliminert polio, meslinger, kopper og røde hunder. Tidligere var sykdom noe som rammet mennesker på tvers av ulike samfunnslag omtrent likt, men i dag vet vi mer om sykdom, noe som videre sørger for iverksettelse av en rekke forebyggende tiltak. Ettersom vi baserer oss på vitenskap og kunnskap, forstår vi verdien av å vaske oss på hendene, bruke myggnetting i afrikanske land og koke opp drikkevannet før vi drikker det. Det er også slik at antall mennesker som dør av sult er langt færre enn før. For 150 år siden kunne et norskt barn risikere å sulte ihjel i løpet av en lang vinter, og for bare 45 år siden var 35% av verdens befolkning underernært eller feilernært. Det tallet har falt til 13% i 2015. Det faktum at jorda i samme periode huser 5 milliarder flere folk, gjør dette tallet enda mer imponerende. Steven Pinker fortsetter sin bok med hundrevis av eksempler som får deg til å se litt lysere på tilværelsen, og han konkluderer som følger. Det er fortsatt krig, vold, sykdom og fattigdom i verden, men dersom vi plasserer dagens situasjon inn i en historisk kontekst, ser vi at tingenes tilstand er ekstremt mye bedre enn for bare 100 år siden. Siden opplysningstiden på midten av 1800-tallet, som Pinker kaller rasjonalitetens tidsalder, har vi gjort kontinuerlige fremskritt med hensyn til både fattigdom, sykdom og krig. Ved å redusere overtro, rasisme og krigshandlinger og vi forvandlet verden til et mye tryggere og mer opplyst sted enn det noensinne har vært. Nå skal du få være med til en refleksjonsrunde hvor jeg også snakker litt mer om Steven Pinker, og ikke minst hvordan vi mennesker har en hang til det negative, tenderer til krisemaksimering og derfor inntar et litt begrenset og destruktivt syn på oss selv og tilværelsen for øvrig. Dersom du sliter med dystopisk depresjon i kjølvannet av enten Trump, covid-19 eller andre verdensomspennende katastrofer, kan det hjelpe å lese litt Steven Pinker for å justere perspektivet. Pinker kan fungere som en slags sprøyte med optimisme, men selv sier han at han ikke er optimistisk, men realistisk. Psykologisk sett har nok mange av oss et problem med negativisme, eller det som kalles negativitetsbias, med hensyn til oss selv, men våre selvkritiske tilbøyeligheter trenger altså ikke være så realistiske, og dermed kan det være avgjørende å bli litt mer opplyst, noe Steven Pinker er blant de største forkjemperne for. La oss høre litt hva han selv sier om denne saken før vi går videre. Yesterday, 137,000 people escaped from extreme poverty. That could have been the headline in the New York Times every day for the last 25 years. Why wasn't it? My name is Steven Pinker, and that's one of the questions that I raise in my book, Enlightenment Now, The Case for Reason, Science, Humanism, and Progress. Every day when we click on the news, we read stories of terrorism, war, inequality, crime, racism, pollution, the proliferation of nuclear weapons. It can feel crushing. It can feel that the world is spiraling out of control. Journalism gives us our picture of the world, but there are certain biases that are built into the journalistic enterprise. News is about what happens, not what doesn't happen. When something goes wrong, it's gripping. Bad is psychologically stronger than good. When something goes right, often it's nothing. It is a city that has not been shot up by terrorists. It's a country that's been at peace. Since they never count as news, no one will learn about them.
If you think that the news has been getting more negative over time, you're right. The major news outlets across the world have been getting steadily more negative over time, even as the objective state of the world has been improving. Let's go to the data, starting with the most precious thing of all, life. For most of human history, life expectancy at birth hovered around 30 years. But today, it is more than 70 years in the world as a whole, more than 80 years in the more fortunate developed parts of the world. 200 years ago, no more than 10% of people in the world lived above the line for extreme poverty. Today, more than 90% do. For most of human history, everyone was illiterate. Today, more than 80% of the population is literate. Fewer people are dying in wars. Fewer people are starving to death. Fewer people are dying of infectious diseases. So as the world gets better and better, the coverage gets more and more negative. Of course, there are problems, and many of them are horrendous. But acknowledging the world's progress is not a matter of having a sunny disposition or wearing rose-colored glasses or seeing the glass as half full. It's paying attention to the data, paying attention to the hard, cold, objective facts. My biggest hope in writing Enlightenment Now is nothing short than changing people's view of the human condition. Recognizing human progress changes your view of the world. If you want to improve the world, there are a few steps to take. First of all, be humble. None of us is infallible, none of us is omniscient. We've got to learn from our mistakes. Second, have some rational confidence. Many things have gotten better thanks to the confidence of people in the past. That should embolden us to try to solve the formidable problems facing us now. Third, have a problem-solving mindset. Don't begin by looking at who to blame, who the evildoers are, whose fault it is. Things naturally fall apart. Problems are inevitable, but problems are solvable. But if we understand the world, and if we set as our goal improving human welfare, we can gradually succeed. Applying human brain power and human sympathy to making people better off is not futile, it's not hopeless. It will never achieve a perfect world, but it can certainly achieve a better world. Og så er det også sånn med menneskehjernen, da, som er et annet aspekt ved dette kritikk og kritiske personer, er at det er et slags forhold mellom det negative og det positive som er skjevt, fordi at vi evolusjonært sett er disponert for å legge merke til alt som er feil, mangelfullt, kritikkverdig, ikke på stell, fordi at det lønner seg å legge merke til alt som ikke fungerer optimalt for å korrigere det. Derfor så er vi innstilt på å legge merke til det som er feil, og i større grad overse det som fungerer godt. Og det hadde en helt klar overlevelsesverdi i steinalderen, eller før det kanskje, altså at vi levde i en verden hvor det var flere farer, det var mer en spis eller bli spist verden, hvor det å legge merke til en skygge bak en busk, det var viktig, og ikke tenke at ja, det er sikkert bare buska som blafrer i vinden, men tenke det der er helt sikkert en sabeltiger eller noe sånt nå. For det er bedre å anta at det er en sabeltiger og oppdage at det ikke er det, enn å tenke ja, det er sikkert bare vinden og gå glipp av sabeltigeren som da dreper deg. Så det er jo derfor vi har den tendensen og hangen til å se det negative og potensielle farer. Men i en moderne verden så er det ikke fullt så farlig sannsynligvis, men likevel så ser vi etter farer overalt. Og noen gjør ikke det, men det å ha angst, det er jo ofte å i høy grad legge merke til det som er negativt, ikke bra nok, og veldig ofte også å ha en psykisk lidelse handler om en slags overdimensjonert alarmberedskap, som hadde en overlevelsesverdi, men nå egentlig ødelegger livskvaliteten vår, for det er ikke behov for så mye alarmberedskap. Hvis det hadde vært behov for det, så hadde det jo vært akkurat der vi skal være. Hvis vi var midt i en krig, så hadde det vært lurt å ha den alarmberedskapen. Du hadde vært det mest velfungerende mennesket på planeten. Men når det ikke er krig, så er du plutselig psykiatrisk pasient i stedet. Så det er derfor jeg mener at hvis man har veldig mye angst, så kan man bare flytte til et krigsherja land, for da er man akkurat der man skal være. Da er man optimalt justert for situasjonen.
Hvis man da bor i et fredsland, så får man heller en diagnose og medisiner av fastlegen, som vanedannende. Det ikke, men det interessant det der med forholdet mellom det negative og det positive, for jeg leste en bok av Roy Baumeister, som handlet om dette, og han refererer det Gottman, som vi snakket om sist, i forhold til å ha med parforhold og sånn. Så Roy Baumeister, han mente at han levde i et parforhold med en dame han ikke var sånn helt fornøyd med, tror jeg. Men som en sånn sosialpsykologisk forsker, så begynte han å logge dagene, så han begynte å logge om det var bra eller dårlige dager. Så han hadde bra dager, positive dager, negative dager og nøytrale dager. Og etter å ha gjort dette her, når kona mi begynner å finne fra en sånn logg, da begynner jeg å lukte ugler i mosen. Da er du virkelig sammen med en eller annen sånn sosialpsykologisk forsker som driver og logger relasjonen din. Man er litt stress, og så lever man Roy Baumeister da. Men i alle fall da, så logger han denne relasjonen over flere måneder. Og til slutt så finner han ut at det er et forhold mellom positive og negative dager, altså de nøytrale dagene, de tas ikke med i regnskapet, men det er et 2-1 forhold. Så det er 2 bra dager og 1 dårlig dag. 2 bra dager og 1 dårlig dag. Og konklusjonen da er at det er ikke godt nok, jeg går fra. Jeg går ut av dette ekteskapet eller relasjonen. Så, og det er fordi at hvis et forhold skal være bærekraftig, ifølge Gottman, så må du ha en 5-1 forhold. Du må ha 5 gode dager og 1 dårlig dag. Det er det som er bærekraftig. Og forhold som varer, de har 5-1 forhold mellom gode og, eller positive og negative dager. Jo, hvordan han kom frem til det? Dette er Gottman sin forskning, og han er den personen, eller ekteparet Gottman, de er de som har forsket absolutt mest på relasjoner i verden, så de blir sett på som de som har absolutt mest kunnskap om parforhold, for de har et kjærlighetsrede, hvor de har hatt tusenvis av par boende, og det er som å bo i en sånn Big Brother-lokale, hvor de driver og reiter tonen i måten de snakker på, hva de sier, hvordan de reparerer konflikter, og så videre, og så videre. Så de har sittet og forsket, altså bare observert parforhold i tusenvis av timer. Og da har de funnet ut at for Gottman, han har liksom spesialisert seg på å møte par, observere det en stund, og så vil han med 94% sikkerhet kunne si om de kommer til å gå fra hverandre eller ikke. Og dette er en av de parametrene han ser på, altså om det er et 5-1 forhold. Hvis det er 4-1, altså 4 gode dager og 1 dårlig dag, så er det en ratio som fører til skilsmisse. Så det er det han baserer det på. Og dette viser seg å være ganske vanntett. Da. Så vi er, fordi at det er en negativ ting, det henger vi også opp i, og vi har jo tidligere også snakket om perfeksjonisme og så videre, vi har veldig høye standarder, og så er vi veldig oppmerksom på alt som ikke går bra, og det har vi en tendens til å bare smøre ut over hele livet, så vi lever i en sånn pearl av misnøye da. Så vi er ganske sensitive for dette negative, og vi bør være oppmerksomme på at vi har det som kalles en negativitetsbias, som betyr at vi har negative tankefeller som gjør at vi overdimensionerer det negative og ikke legger merke til det positive. Så det er også, men jeg vet ikke helt hvor jeg vil den med dette, men i forhold til forholdet mellom det negative og det positive, så har jeg utifra det jeg leste fra han Roy Baumeister, så har jeg begynt med en sånn en litt annen holdning til mine egne prestasjoner på ulike områder. Fordi at han sier at det er ikke så farlig om du ikke gjør det veldig bra. Det positive trenger ikke å være liksom, du bør ikke jage etter det positive. Du bør bare unngå å gjøre feil. For det er feilene hver gang du driter deg ut. Det er det som smører all denne misnøyen og dårlig samvittigheten og skyldfølelsen og alt dette utover hele livet. Så det handler mest om å unngå disse feilene for å få en god balanse mellom det positive og det negative. Men hvis du hele tiden jager etter det positive, så vil du ofte føle at du mislykkes i mye større grad. Da. Så i stedet for å prøve å være en perfekt pappa, så har jeg bare prøvd å ikke være en ræva pappa. Jeg har ingen ambisjoner om å være supergod, jeg har bare en ambisjon om å klare å unngå feilene.
Og det er et, selv om det høres kanskje helt likt ut, men så er det faktisk en forskjell på det. Så når jeg klikket nå her om dagen, for det, ja, det var en, jeg følte det var en humul, jeg klikket ikke, jeg bare ble sint, så på en måte som jeg synes var unødvendig, så tenker jeg at i stedet for å gå helt ned i kjelleren for det, så skal jeg nå se om jeg klarer 4 dager uten det, og nå jeg på dag 3. I morgen, eller nei, 5 dager må jeg klare da, så jeg må nå ikke bli sint før på søndag. Så vi tilbake i balanse. Men det et eller annet med det også, også egentlig være ganske fornøyd med bare å altså, jeg blir jo en bedre pappa hvis ikke jeg har så høye standarder, for hver gang jeg har de høye standardene, som basert på 250 selvhjelpsbøker på hvordan være en god pappa, som ligger strødd rundt i huset vårt, som ikke jeg har kjøpt. Altså, jeg har så mange målestokker, så uansett hvordan jeg så vil jeg ikke leve opp til alle disse målestokkene, noe som en forferdelig dårlig strategi egentlig, så selvhjelpsbøker kan kanskje gi deg tips i ny og ned, men for mange av de kan jo totalt trekke deg ned, altså du har jo ikke sjanse til å leve opp til de tingene der sånn. Så da ambisjonsnivået mitt gått ganske kraftig ned fra å være den superpappaen jeg så for meg før jeg fikk barn, til å være en helt sånn middelmodig pappa som gjør litt lite feil. Og dette her også basert på en forskning som viser at hvis du behandler barn dårlig med lite omsorg, så vil de få det vanskelig senere i livet. Men hvis du behandler de superbra med masse omsorg og masse oppmerksomhet og støtten i alle sånne ting, så blir de ikke nødvendigvis så veldig lykkelige og suksessrike likevel. De har ikke så mye å si. Det har bare noe å si at du ikke gjør så mange feil, så kan du være ganske middelmodig ellers, og så kan du få et ganske godt resultat. Så det å være innmari god, det spiller ikke så stor rolle i det lange løp, men det å være jævlig dårlig, det spiller en stor rolle. Så middelmodig er helt topp. Så det det jeg fikk med meg fra boka om The Power of Bad av Roy Baumeister. Men tror dere at kunnskap om sånn type tankefeller som negativitetsbias noe vi kan... det et psykologisk verktøy å kjenne til den tankefellen? Du har sånn som han Steven Pinker, som en sånn kjent tenker, som har skrevet flere bøker, blant annet The Better Angels of Our Nature. Og hans hovedbudskap at det går egentlig bedre i verden enn du tror. Det betyr ikke at ikke global oppvarming et helvete, men det betyr at folk som ligger over fattigdomsgrensa, eller antall mennesker som ligger under fattigdomsgrensa, har avtatt dramatisk de siste 30 årene. Og så levealderen til mennesker har økt betraktelig, så levestandarden har økt betraktelig, mens på grunn av denne negativitetsbias, at vi så hengt opp i å se det negative, så gjør det at media også serverer oss et litt skjevt bilde, fordi at de nødt til å selge aviser eller klikk, sånn at vi nødt til å utsettes for, fordi at vi oppmerksomheten vår hele tiden peiles mot det som potensielt sett farlig og vanskelig, da. Så vi får et skakt bilde. Og det må vi kanskje huske på når vi hører på våre indre kritiske stemmer, at hvis du et normalt menneske, så har du tendens til å samle på dem. Men de gir deg et skjevt bilde av hvem du og hva slags potensial du har. Den kunnskapen, hvis man liksom leser om det, og det masse forskning på det, og man skjønner, ok, kan det understøtte min påstand om at alt du tenker og føler i beste fall bare litt riktig? Du må ta det med en klype salt. Og vil det hjelpe oss? Eller vi så forbanna fundamentalistisk at vi tror på alt vår indre Trump sier, uansett hvor rasshøl vi innser at han Men hvordan vil det være tilbake igjen da? Hvis man sier det, altså, hvor kommer dette fra? Kommer det fra en person som... Altså, noen mennesker trenger kanskje mindre bekreftelse på det de gjør, at de klarer å gi seg selv. La oss si jeg har vasket huset og er fornøyd med det, og at jeg og ikke trenger at noen andre familiemedlemmer skal poengtere det og bekrefte det for meg, at det har verdi i seg selv. Og når de da påpeker at ja, men garasjen ser ut som det bomba, så det bare
Ja, det jeg glemte av garasjen, takk for informasjonen. Fordi at jeg, eller jeg vet ikke helt, hvis du er kritisk, eller hvis du gjør det samme tilbake igjen, de mottakelige for det? Det lett for de å ta, liksom? Eller de sånne mennesker som ikke trenger bekreftelse på noe av det de gjør, bare fordi at de hviler så mye i seg selv, og derfor så tenker de at andre heller ikke trenger den bekreftelsen, så de glemmer å anerkjenne det som bra, og heller hele tiden påpeke det som dårlig, eller? Det sånn, fint du har vasket, ja, det vet jeg vel, det trenger ikke å si det. Ja. Men jeg bare tenker på uansett, hvis du en person som hviler helt i deg selv, ikke trenger så mye bekreftelse på det du selv gjør, og dermed antar at det andre heller ikke trenger det, så mangler du fortsatt mentaliseringsevne. Og det et eller annet sånn, men hvis du et relasjonelt vesen, så har du et behov for betydning for andre, og du vil trives i at det at du kan gi andre en betydning, og de kan ha en betydning for deg, og at den betydningen må skal si, konsolideres eller påpekes innimellom, og det det som styrker relasjonen. Så hvis man tenker på seg selv som helt sånn selvforsynt, jeg trenger ingen tilbakemeldinger, og dermed så tenker jeg vel at andre også, jeg nærmest anerkjenner deg som et sterkere menneske enn det du ved ikke gi deg tilbakemeldinger på det positive, for det anser jeg at du kan klare selv. Det en tanke som har slått meg faktisk, at det kan være noe anerkjennende og ikke, men ja, men det så subtilt, for at med en gang du begynner å skryte av folk også, eller gi dem positive tilbakemeldinger, så det plutselig litt sånn, kommer den transaksjonsanalytikeren inn i meg igjen, at du skal være ganske sånn oppriktig og ekte, og sånn, ah faen, det var bra, altså, du skal kjenne det. Hvis du gjør det bare, så lett at du setter deg litt over og skikker litt ned, ah, det fint, klapper litt på skuldra, liksom at det å skryte også en veldig sånn sensitiv, eller anerkjenne og bekrefte andre, mye bedre ord, skryte av de høres, det blir ofte litt sånn ovenfra ned, men det å vise at man anerkjenner, og kanskje ikke det trenger å verbaliseres en gang, men at hvis man bare skjønner at jeg setter pris på det, men det må formidles liksom, for å bekrefte kontakten vi har. Så det å påstå at ja, men jeg trenger ikke noe selvbekreftelse, eller jeg trenger ikke bekreftelse selv, så anser jeg at du ikke også trenger det. Det vel sånn distansert og kaldt, og litt sånn, nærmest litt sånn autistisk, eller? Det gjør deg liksom sårbar da, å trenge noe fra noen andre, samtidig som det i samvær med andre, at vi kan klare å skape mening i ting, det å gjøre ting bare for oss selv. Det vanskelig å investere nok mening i et liv helt i isolasjon. Vi trenger på en måte å gjøre det i fellesskap. Så, men jeg helt enig at man blottlegger kanskje en slags sånn sårbarhet ved seg selv i det man anser at man trenger den andres bekreftelser. Men så jeg igjen opptatt av at, og der det nok mitt sånn nyttårsforsett, og som lettere for meg på nett, da, det at jeg har ganske mange varme følelser for andre mennesker, ganske ofte, men jeg unnlater å si de. For jeg tenker at de, for eksempel i en terapeutisk sammenheng, da, ikke nødvendigvis har så stor verdi, eller jeg skjønner jo at de har stor verdi, men det lettere for meg å bare glemme de, for jeg leter etter sånne ulike mønstre og samspillsmønstre som mer sånn, som vi kan se på og forandre. Da. Derfor så føler jeg kanskje at det der, det også, for det verste blir hvis du en person som bare sier positive ting til andre for å gjøre det, altså ikke de mener det. Det det jeg så opptatt av, at man hele tiden oppriktig, sånn at det også bare jatte med noen, eller bare si noe for høflighetens skyld, hvor man egentlig ikke kjenner det ektefølt, det veldig, nei, det veldig, veldig dårlig, og det noen som gjør det, altså bare sånn, og du kjenner den overfladiske kvaliteten, liksom. Og dermed så tenker jeg at alt det jeg sier, det skal jeg kjenne og mene. Vel vite om alt jeg tenker og føler er feil, da, men jeg skal likevel kjenne og føle og mene det. Men jeg har mye å hente på, og hver gang jeg kjenner og føler varme og gode følelser fra andre, og imponert og fascinert, så kan jeg også uttrykke det. Men det ligger litt, det ligger ikke helt tilgjengelig for meg. Eller sånn, det ikke helt naturlig. Noe som ganske kjipt. Jeg mener selv at jeg ikke sånn utrolig opptatt av for mye sånn bekreftelse fra mine nærmeste.
Jeg trenger det selvfølgelig, men jeg trenger ikke den 5-1 rationen. Derfor så har kona mi, hun serverer meg det ofte I det som denne klassiske sandwichen. Altså noe positivt, noe negativt og noe positivt. Og det funker på meg da. Men jeg har akkurat lest at sandwichen på grunn av denne 5-1 forholdet ikke fungerer, for at det en negativ ting og to positive, det vil ikke utligne nok da. Men jeg pleier å spise den typen sandwicher. Hun sier noe positivt, så kommer det noe negative, og så går det noe positivt, og da er jeg med på notene, uten å bli veldig krenka. Ja, nei, det tror jeg kjempeviktig poeng, og interessant, men det er vel fordi at veldig mange mennesker går rundt med en sånn negativ flertallsregjering I hodet sitt, og hvis man da møter mennesker som snakker med en annen dialekt eller en annen stemme som sier «Oi, jeg liker deg», eller så fantastisk, og så kommer med en sånn stemme, så det som å gå inn I den der hopen som står utenfor Capitol og påstå at Biden det beste alternativet, eller jeg vet ikke, du snakker plutselig imot hvis vedkommende full av kritiske stemmer og ikke har noe liksom demokrati inni seg, gehør for andre ting, og ikke klarer å ta det imot, eller har noe sted å plassere det, så skjønner jeg, da kan man liksom si sånne ting, og så kan man nesten bare føle seg avvist, eller dum, som du sier. Og da, hva gjør man da? Altså, bare fortsetter man å hamre det inn, da, for å prøve å overbevise denne negative flertallsregjeringen, og gi et eller annet rom I kongressen for en annen stemme, eller hva gjør man? Og det ikke akkurat det som både skjer I enkeltmennesket, altså at du kan si noe til et enkeltmenneske som positivt, og så har de en negativ flertallsregjering, så de vil si at den personen sier bare det fordi at den skal lure meg, eller den mener egentlig ikke, den sier bare for den må, eller for den får betalt for det, eller for å være et godt menneske, ikke sant? Så de mener egentlig ikke, så du mistror den positive stemmen. Det jo å være konspirasjonsteoretisk anlagt. Altså du tror at alle de som sier at, ja vet du hva, den der ideen om at Hillary Clinton dreper barn, eller voldtar barn og drikker blodet deres for å være evig ung, det ikke sant. Altså, men ja, det sier du bare for at du skal glatte over, det beviser at det sant, for at du prøver å skjule denne konspirasjons... Det jo det vår egen indre konspirasjonsteoretiker som får lov til å kjøre løpet der. Ja, Vi må slutte å være konspirasjonsteoretikere I vårt eget, så du sier du liker meg, det har nok fått betalt for å si, eller det sier du sikkert bare for det du, ikke sant? Det den samme mentaliteten som vi ser I QAnon, eller hva det skal være for noen rare ideer som eksisterer I verden. Det må være konklusjonen på I dag. Og tornet opp hun har begynt å lage graffiti Bare du sier Ja, jeg så dem utenfor Randeby City Jeg ble forskrekket, men de sa det 1997 Hva har skjedd med den før så idylliske byen? Hva årsaken til denne uværsskyen? Jo, la meg fortelle det hele fra start Så kanskje bildet du ser blir litt mer klart For Randeby vokler som en skadeskudd due Det takket være jerngrepet til gamle onkel Skrue Og sikkert å bruke en ekte kapitalist Som har sørget for at byen blitt sinnssykt trist For med sardinfabrikker det ikke særlig rart at onkel Donald han ble gal Han ble deppa først, så tørst og begynte å drikke Siden lagt inn på asyl, hadde virkelig begynt å klikke Har de noen gang prøvd å spreie? Har de noen gang prøvd å spreie? Så de tre små nevøer tenkte nå må noe skje Før alt går I dass, og da fikk Ole en idé For å redde onkel Donald fra til slutt å bli en arbeid Skal vi spreie hele byen full av freshe farger? Og de fant fram noe papir Spisser, og de tegnet noen superfrekke 3D-skisser Kun kort tid etter var allting klart For de hadde vært og bøffa kans av Petter Smart Og det var ikke langt å gå, bare rett rundt svingen Der lagde de en burner på pengepinnen Det gikk ganske lett, og det ble faktisk fett Og gutta kom seg unna, uten å bli sett Ja, nå fikk gutta fot, ja, blod på tann De trålet byen med maling I bøtter og spann Og folk de klødde seg I huet, for det var gutt å bli koka Var det sånne ting man lærte I hakkespill Som man tror Midt på natten Når de andre sover godt Faller av
Det du hørte sist her, det var Klovner i kamp. Det et band som jeg har fulgt siden jeg var i tidlig ungdomsår. Det har vært et slags favorittband hos meg hele veien, og jeg har tatt det med meg inn i voksen alder. Selv om ikke Klovner i kamp så aktiv nå for tiden, så faller jeg stadig vekk tilbake på de gamle slagerne fra dette norske rap-bandet. Og det du hørte før det, altså det siste segmentet i dagens episode, det var kun et kort utdrag fra en lengre refleksjonsrunde omkring det litt ubalanserte forholdet mellom vår oppfattelse av det negative og det positive. Vil du høre hele det foredraget, som også handler mye om å gi og motta kritikk, kan du gå til episode 31 på Patreon. Denne episoden heter «Kritikerne på godt og vondt», og som sagt går den mer i dybden på hvorfor menneskehjernen fungerer som en slags svamp på det negative, mens den lett overser alt som positivt. I tillegg finner du nærmere 100 andre poster fra denne podcasten inne på min Patreon-side. Vil du ha mer sinnsyn hver måned, kan du også gå til patreon.com/sinnsyn. Her finner du masse eksklusivt materiale. Her det flere episoder av Sinnsyn, mentale øvelser, mye videomateriale, og jeg leser bøkene mine kapittel for kapittel, slik at Patreon til slutt huser lydbokversjonen av mine tre bøker. Hvis du finner verdi her på Sinnsyn, vil ha mer Sinnsyn hver måned og har lyst til å støtte prosjektet, slik at jeg kan holde hjulet i gang her på podcasten, et abonnement på Patreon av stor betydning for denne podcasten. Du kan selv velge beløp per måned, og beløpet vil altså gi deg et medlemskap på mitt såkalte mentale treningsstudio. Jeg vil også benytte anledningen til å takke alle dere som allerede Patreon-supportere. Det lyttere som dere som sørger for at lyset på her inne på Sinnsyn, uke til uke, måned etter måned og år etter år. Det kostnadskrevende på mange måter å drive denne podcasten, men jeg elsker å gjøre det, og med støtte fra Patreon-lyttere kan jeg prioritere Sinnsyn hver eneste uke, så tusen hjertelig takk for det. Det var det jeg hadde for denne gang om Steven Pinker og hvordan vi kanskje kan se litt lysere på tilværelsen. Det kommer en ny episode om kun få dager, så stay tuned og på gjenhør!